Hei, dette Bulled Air, en luftrenser og aromadiffuser samtidig. Den har en nydelig glatt finish som gjør at den passer fint inn hjemme i de aller fleste hjem. Vi kan åpne den opp og se hva som befinner seg inni. Her har vi et filter, HEPA-filter utenpå som vil fange opp partikler i lufta. Inni har vi et kullfilter som vil redusere vond lukt. I tillegg er det et lite beger med veke oppi. Her kan du dryppe eteriske oljer som gjør at du får en god lukt i rommet. For eksempel hvis du ønsker å ha Bulled Air inne på badet, kan du dryppe friske dufter såsom sitron eller appelsin. Dersom du sliter med luftveisplager, kan du for eksempel dryppe eukalyptus, noe som vil åpne opp luftveiene, og du kan plassere Bulled Air inne på soveværelset ditt om natta. Vi setter det hele sammen. Bak her har vi en av- og på-knapp. Når jeg trykker inn på-knappen her, så vil Bulled Air ta inn luft fra rommet inn i disse hullene under. Luften passerer gjennom filterne og blir renset der, samtidig som den tar med seg den gode lukta som du har valgt å ha inni apparatet. Rundt her ser du at det dukker opp et nydelig blåaktig lys. Dersom du ikke ønsker å ha på dette lyset, trykker du en gang til bak på på-knappen. Da forsvinner lyset, men apparatet er fremdeles i gang og gjør jobben sin. Trykker jeg en gang til, så slår jeg av apparatet igjen. Da er det bare å nyte den friske og gode lukten fra Bulled Air.